Og hjertelig velkommen til Radio Nordre Media. Og i dag så har jeg endelig med meg den mest surrete og kuleste fra Folkehøgskolen Sørlandet. Takk, takk. Svine Camilla. Ja, Camilla. Det er veldig gøy å gjøre det her, holdt jeg på å si. Det er noe jeg aldri har gjort før, så jeg føler jeg jobber i P3 nå, liksom. Bare sitter og... Du føler deg som en kjendis? Ja, egentlig. Jeg gjør nesten det, altså. Men jeg vet ikke hvorfor, men jeg er skikkelig nervøs for det her. Men det er ikke noe å være nervøs for. Ja. Uffa meg. Vi bør vel onevne at, det, sånn at vi har en tendens til å roaste hverandre. Ja. Så hvis vi kommer med en liksom her... krasse kommentarer til hverandre, så er det bare fordi det er sånt. Vi snakker med hverandre. Ja, daglig kommunikasjon. Jep. Ja. Så det er jo din første gang på podcast. Jeg vet ikke om du vet hvem podcast er. Det er jo sånt... Det er som TV bare uten bilde, men det er vel egentlig like greit at det ikke er... Jeg vet jo hva det er. Jeg var stor fan av podcaster før. Pleide å høre på det hver dag, men ja. Dessverre sluttet med det da. Og det er vel like greit at det ikke er bilde på podcast, som du snakker med oss i dag. Ja, så slipper vi å se oss støgge to, holdt jeg på å si. Mhm. Så det er jo bare en stor fordel. Ja, ja. Mm. Ingen som har lyst til å se oss. Ja. Og så noen steder så føler jeg at du er veldig sånn strukturert. Andre steder er du ikke strukturert en plass. Det stemmer. Det er veldig forskjell på jobb og fritid, for eksempel. Ja. Det er helt to vitt forskjellige verdener. Jep, det tok jo sin tid Montana. Før du... Ja, det tok jo litt sin tid. Det tok jo sin tid før du skjønte hva dette her var. Liksom når jeg skulle snakke, når vi skulle snakke om fem filmer og sånt. Og... Ja, jeg trodde vi begge to skulle snakke om filmer, eller sånn, ja. Begge to. Men så er det tydeligvis bare meg, men det går helt fint. Ja, og det er liksom bare sånn, ja. Jeg følte, har hun ingenting mellom ørene? Å, ja. Gud av meg. Ja, men vi kommer vel oss gjennom selv om. Og du har jo konstant mør i ræva, så du ser vel veldig sjeldent på film. Det stemmer. Det første jeg sa når du spørte om dette her. Fem filmer, tenkte jeg. Jeg har ikke sett på fem filmer på tre år. Men, så de filmene egentlig jeg tenker på nå, det er faktisk filmer jeg ikke har sett på flere år. Men de har gitt meg veldig, et veldig inntrykk. Da. Det, vet, det er mange filmer du ser, og så bare glemmer du de. Mm. Men de har gitt meg et ja, ganske godt og sterkt inntrykk, egentlig. Så, ja. Og jeg har hatt veldig mange dårlige filmer selv, at jeg bare har sett. Ja, jeg kan telle på to hender hvor mange filmer jeg har sett på et år, liksom. Så jeg er veldig dårlig på å se på filmer, og det er derfor jeg har dette prosjektet der, prøver å se litt filmer. Men de aller fleste har sett mer enn fem filmer uansett i sitt liv. Ah, ja. Fordi enten så har du blitt tvunget til å se det på skolen, eller så har dere hatt filmkveld med venner en eller annen gang. På folkehøyskolen så vet jeg at folk hadde filmkveld innimellom. Det er så mange steder som man plutselig tør å se film uten at man kino. Tenker... Ja, plutselig er det på kinodate. Ja. eller så går du alene fordi ingen har lyst til å gå med deg, ja. Sånn som deg. Sånn som oss to. Ja. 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 Så jeg mener på at de aller fleste kan klare å finne fem filmer. Det er liksom, synes jeg, overkommelig. Ja, ja. Og da blir det bare spennende å se, siden du har jo ikke sett på den der svære lista, jeg tenkte at det var like greit. Fordi da hadde du sikkert bare blitt stresset. Svære lista? Ja, det er svære lista over filmer som er blitt anbefalt. Åja, hvor mange er det? På den lista så er det, ja, det er over 100 på den lista liksom, så det er veldig svære lista. Sjukt. Så da tenkte jeg at nei, jeg lar være å vise deg til surreboken. Det som gir meg hett av det, det er å tenke hvor mange timer man sitter på ræva og ser på TV av 100 filmer. Ja, og det er liksom ikke sånn at, nei, jeg orker ikke å se en film, men jeg tar heller å se på 12 episoder av en serie. Make sense. Ja, det er liksom, man føler at det er mindre commitment å sette seg ned med en serie, men man ender jo opp med å sitte der lenger hvis man ser på en serie. Ja, det jeg føler med serier som er bedre enn film, det er at det er litt slitsomt å finne noe nytt hele tiden. Så når du først har funnet en serie, så kan du jo ja, se flere episoder av den. Men hvis du ser bare film, så ja, da må du på en måte finne noe nytt hele tiden. Men det finnes veldig mange bra filmer som er verdt å se, for å si det sånn. Ja, ja. Apropos sånne filmer og sånt, så liksom så satt jeg jo og så på jeg skulle ta og vi, liksom, det var noen som ikke hadde sett American Pie på veldig lenge, og skulle jeg ta og oppfriske dem på disse filmene. Og så må liksom være den første og sendt på opp og se de tre første filmene liksom, som er liksom de tre beste, og så har man jo Reunion som er liksom litt etter, i ettertid. Så var det bare sånn
Det, ja, ville bare sette på neste film en gang. Vet du hva, de filmene der synes jeg er så kleine, helt ærlig. De er litt kleine. Det er jævlig kleine, altså jeg synes det er veldig gøy å se på de, men det er så mye, det er nesten for mye tull, hvis du skjønner. Men samtidig, det er en morsom type klein. Andre ting er bare nesten mer kleint enn at det er morsomt. Men jeg må innrømme at jeg synes faktisk, jeg skjønner ikke hvorfor de er så populære, for jeg synes ikke liksom de er så bra regissert, faktisk. Men det er min mening da. Jeg synes det er ikke veldig teknisk bra, på grunn av at spesielt i toåren så ser man liksom store deler av filmen at det er så mye greenscreen. Mm. Man ser liksom at bakgrunnen er veldig flat, og at de bare har stått foran en greenscreen og bare, oh my god. Og sånn effektivt å begynne å se på filmen, synes jeg at, ja, man kan jo se American Pie, at det liksom, det er veldig mye greenscreen, og så, det har jeg aldri lagt merke til, altså, nå skal jeg vise deg. Ja. Mm. Men det blir jo spennende å se hva fem filmer du har med, mm. og lurer på om du har lyst til å komme med den første. Ja, den første jeg tenkte på med en gang, og som jeg, helt ærlig, i 10 år, hvis folk har spurt meg hva favorittfilmen min er, så popper den opp i hodet mitt med en gang. Og det er en film som heter Soul Surfer, jeg vet ikke om du har hørt om den. Nei, faktisk ikke. Nei, det er basert på en sann historie fra Hawaii, om en jente som heter Bethany Hamilton, og hun heter personen. Som dette skjedde med på ekte da, heter også det, i virkeligheten. Men hun driver jo med å surfe, på konkurransenivå, ganske flink til å surfe. Mm. Og så er det en dag hun er ute med bestevennina si, og da, ja, så blir tatt av en hai da. Og haien da spiser opp armen hennes, så hun mister den ene armen sin. Den suger. Ja, det kan du si. Og på grunn av dette så er det jo veldig vanskelig for henne å konkurrere, fordi det blir jo mye vanskeligere. Alt blir vanskeligere uten en arm. Jeg husker en scene hvor var det så dagligdags som å lage en hestehalle. Det klarte jo ikke lenger. Det måtte jo få hjelp til av mora. Så hun følte seg veldig handicappet for å gå fra å være veldig frisk og, ja, til å miste en arm. Da. Men hun holder på å gi opp selv, men så blir hun motivert av familie og venner til å fortsette. Og faren lager på surfebrettet, en sånn hank som gjør det lettere for hun å reise seg opp på brettet. Men det jeg synes er så motiverende med den filmen her, jeg må bare si bare at jeg elsker virkelig sånne filmer som du bare, du kjenner at du blir så motivert, hvis du skjønner. Du bare kjenner at ja, du får lyst til å gjøre det samme, at du ser på disse forbilder da. Mm. Så det som egentlig ga meg mest inntrykk ved den filmen her, det var jo for det første at det var basert på en sann historie, og så er det hvor hardt hun jobbet da, for å trene seg opp etter hun har mistet den armen. Og så går det ganske bra i konkurransen til slutt, fordi hun har trent såpass mye. Jeg tror hun kom, jeg husker ikke hvilken plass hun kom på. Jeg tror det er, om det er enten femte eller andre plass, men hun blir i hvert fall veldig fornøyd selv da. Er det de type filmene som på en måte er bygd opp som en dokumentar, eller er det mer gjort om til en film? Det er gjort om til en dramatisk film. Ok. Ja. Det er jo, først når du sa soul surfer, så tenkte jeg først, slow surfer, tenkte jeg liksom. Ja, jeg må beklage engelsken min, jeg er ikke så flink i engelsk, men ja, nei, jeg elsker sånne filmer som, jeg skal snakke om en annen etterpå, som er basert på virkeligheten, men er dramatisk, fordi det kan bli kjedelig å se på en ren dokumentar, selv om det er noe du interesserer deg for, så er det bedre, synes jeg da, å se på en film som er basert på virkeligheten da, men blir dramatisk. Og så er det jo om å putte så mye realistiske hendelser inn i den dramatiske filmen da. Det er jo noen filmer også, som liksom i slutten av filmen så får man se liksom hvordan de folk som det er basert på ser ut, man ser på å sette et bilde liksom. Og det er veldig stilig at bare så, oh my god liksom, og bare og bare tenker man, er den personen den personen, er den personen den personen, og bare. Ja, og når du sier det, det skjedde jo også på den filmen her, så det ga jo ekstra inntrykk, egentlig. Husker du hvor du så han, liksom? Var det på skole, eller var det? Ja, første gang, det var vel faktisk hjemme i kjellerleiligheten min. Jeg har sett mange filmer der, altså hos foreldrene mine, da. Så du har sett litt film? Jeg har det før. Jeg så mye mer på film før, men jeg føler etter jeg var 17 år, så har jeg ikke sett så mye på film. Og det er jo 5 år siden jeg var 17 år, så. Ja, for de som kan matte, så blir det 21. Ja. 22? 22. Noen som ikke kan matte, tydeligvis. Ja. Nei, men det er en i familien som er veldig flink på filmer, og hun anbefalt meg denne filmen. Og jeg er veldig glad for at hun anbefalt meg den. Det er egentlig hun du burde intervjue, ikke meg.
Var det en i familien din, sa du? Mm. Det liksom siden du har ingen søsken. Eller ikke nære familie, da. Men liksom familievenn. I slekt, da. Ja. Eller familievenn, eller slekt? Ja, familievenn. Familievenn. Men jeg kan bare kalle det familie, men familievenn. Jep. Men det noen som man ser på, noen familievenner ser man ofte på som søskenbarn eller noe sånt, liksom, selv om de ikke er søskenbarn. Mm. Noen jeg vokser opp med ser jeg på som søskenbarn, fordi de var der liksom hele oppveksten. Ja, ja. De var med i barnebursdagene og alt. Ja, det er det som har noe å si. Tid, ikke blod. Ikke blod, ja. Blod, ja. Quote, tid, ikke blod. Ja, tid er tjukkere enn blod. Nei, det er ikke det samme han sier. Jeg husker, faen, og frem til det er jævlig dumme. Jeg husker ikke. Hva faen er det jeg sier? Vann er ikke vann, det er tjukkere. Hva faen er det jeg sier? Blod er tjukkere enn vann? Nei. Nei. Nei, jeg vet det, pokker jeg. Jeg har ikke feiling. Ikke heller. Men det liksom... Ja, prøvde liksom å quote et eller annet, og det feiler veldig sterkt. Jeg kan søke fort på det. Ja, hva er tjukkere enn blod? Nei, blod er tjukkere enn et eller annet. Mm. Slow surfer. Og så viser jeg at den er fra 2011. Mm. Og så, den er ikke tilgjengelig å streame noen steder akkurat nå, men den kan leies og kjøpes på Google Play, eller ja, den der Play-storen. Også på iTunes og Blockbuster. Blockbuster har sykt masse filmer, og den dukker opp hele tiden. Jeg tror det var der jeg så den. Eller jeg husker ikke. Ja. Nei, jeg fikk den på DVD, men jeg har sett den der også. Jeg har aldri kjøpt eller leid en film digitalt. Åh, det har jeg gjort mange ganger. Jeg vurderer å begynne med det. Ja. Og da er liksom, jeg vil helt samle mest mulig på én tjeneste. Det skjønner jeg. Hvertfall når du ser en del film. Ja. Og så kan jeg ha en backup-tjeneste i tillegg da. Men da må det være en bruker jeg vet at jeg kommer til å liksom lett finne veien tilbake til. Ja. Mm. Og som har grei pris. Og da har jeg sett på SF Anytime. Den har veldig mange av de nordiske filmene. Mm. Så den har veldig godt utvalg. Og så tenkte jeg iTunes som nummer to. Ja, jeg har brukt iTunes der, for jeg føler det er safe. Før så brukte jeg Popcorn Time, men ja. Ja, nå, det venker på. Det er politiet, hallo. Ja, oppsi. Ja. Funker det ennå? Eller du vet vel kanskje ikke, for du bruker vel ikke Popcorn Time. Jeg tror jeg har lagt ned for noen år siden. Ja. Det funker lenger. Ja, jeg husker at det var rett eller annet, men ja. Det jeg pleier å se på det lovlig. Og nå har jeg har så mange streamingstjenester at jeg har jo tilgjengelig på det aller meste. Skal du søke på Popcorn Time og prøve å laste den ned igjen? Nei, kanskje tar over rollen min. Kanskje vi skal gå videre. Se for å bare bable det vi er best på. Ja, vi er ganske gode på å bable. Mm. Men ja, din film nummer to. Ja, ja, igjen, det er en sånn motiverende film da. Rocky-filmene, vil jeg si. Egentlig alle Rocky-filmene. Jeg elsket boksing før. Jeg hadde sykt lyst til å begynne på boksing, men jeg tørte ikke. Vet du hvorfor ikke jeg tørte? Fordi du ikke hadde lyst til å få vondt? Nei, fordi det bare var gutter på boksing, og så var jeg den eneste jenta. Så... Nei, det var, en motorsykkel eller noe sånt ut forbi vinduet? Det var det. Yes, de ville være med på podcasten de jo. Ja, de skulle skynde seg hit. Jep, de kom litt for sent. Ja, sint fordi... Ja. Ja, men rett og slett boksefilmene om Rocky. Jeg vet ikke helt hvordan Rocky egentlig skrives nå. R-O-C-K-Y. Ja. Mm. Så, Rocky Balboa heter han på filmen. På ekte så heter han Sylvester Stallone. Mm. Nei, han var også et av mine forbilder. Jeg vet ikke helt hvorfor. Det var vel fordi han bare jobbet så hardt. Og faktisk, jeg var jo veldig interessert i trening før. Trente nesten hver dag. Også på trening hvis jeg hadde lyst til å gi opp. Vet du hva jeg tenkte da? Hva ville Rocky gjort? Ja, helt riktig. Det tenkte jeg i 2-3 år. Og det ga meg så sykt mye motivasjon. Mm. Og så sangen Eye of the Tiger. Den er jo laget for Rocky, en av Rocky-filmene. Er den sangen laget for det? Jeg har hørt Eye of the Tiger 1 million ganger. Mm. Nå er jeg litt redd for å si noe feil, men, eller i hvert fall hvis ikke den er laget, nå er jeg faktisk redd for å si noe feil også. Jeg kan bare google det imens jeg. Men ja, hvis ikke den er laget for, så er den i hvert fall i filmene, eller ja, filmen. Ja, og når den sangen kom på treningsstudio, eller på gruppetimer, og fy faen, jeg fikk så mye adrenalin, jeg følte jeg kunne klare alt.
Og en av mine favorittscener fra Rocky-filmene, det er når han... Tema-sangen for filmen Rocky 2 eller 3. Jeg klarer ikke å se om det er 2 eller 3 streker. Jeg tror det er 3. Ja. Mm. Men ja, hva var det så? Ja, min favorittscene som satte mest spor, det var når han øver til den kampen da. Den viktige store kampen som er på en måte i slutten av filmen. Når han da løper opp de trappetrinna, og så står på toppen av de trappetrinna og bare jubler. Men de som har sett de filmene, de kjenner til den scenen her, for å si det sånn. Og du har garantert sett et klipp fra den scenen her, uten å tenke dem på TikTok eller YouTube. Eller en referanse, siden jeg føler at Rocky har veldig mange referanser. Hva mener du med det, egentlig? At de tar og refererer til Rocky-filmene i andre medier. Ja, ja, ja. Imot i brøstet, blant annet, så refererer de mye til Rocky. Da har de en egen sånn boksepisode som er dedikert til Rocky-filmene. Og at, også at Nils mistet telling også. Ja, han spurte om vi skulle se på Rocky 12 eller hva. Ja, men jeg skal faktisk innrømme at jeg har bare sett de første. Eller tror jeg har bare sett frem til... Jeg tror jeg har sett 3 eller 4... Er det fordi de blir dårlige etter det, eller? Nei, det er bare at jeg har egentlig ikke sett resten. Fordi interessen min for boksing dabba av etter hvert. Retten og sletten. Retten og sletten? Ja. Rocky, Rocky, Rocky. Det rocker vel? Nei, sånn Rocky-filmene har jeg aldri sett. Nei. Men det er liksom... Er Rocky dokumentar, eller er det... Det er også dramatisk. Ja, ingen dramatisk basert på en sann... Dramatisk... Basert på en sann historie, liksom. Eller... Jeg tror egentlig... Er Rocky... Eller er... Jeg tror det er fiktiv. Jeg er litt usikker, men jeg tror det er fiktiv. Ja. Men i alle fall så ser jeg at Rocky, den kan man faktisk se til og med. Den er på TV2 Play. Tenkte jeg. For streaming. Og da kan han jo kjøpes nesten overalt. Mm. Så man kan kjøpe film og leie film. Og, ja. Ja. Så det er et fun. Og da er jeg spennende på hva din tredje film er. Ja, det er filmen The Breakfast Club. Har du hørt om den? Jeg trodde du skulle si The Brexit. The Breakfast Club. Jeg føler at jeg har hørt titlen 1 million ganger. Det er en ganske populær film. Den er fra 1980-tallet. Jeg kan forklare hva den handler om, jeg tror jeg har søkt opp. Jeg har aldri i mitt liv tatt og sett The Breakfast Club, men jeg har hørt titlen mye. Ja. Ja, jeg elsker filmer som er liksom basert på 1960 til 1980-tallet. Det var det eneste jeg så på før. Og jeg elsker den filmen her, fordi det er en gjeng med ulike ungdommer. Det er vel 5-6 ungdommer. Mm. Både gutter og jenter. Som går, ja, de går vel på high school, tror jeg. Og så siste året. Og så blir de innelåst på skolen. Og så må alle bare, fordi de har gjensetning. Og de må jo være der inne på biblioteket, da, alle sammen, innlåst. Og så har de så forskjellige personligheter. Og det er så fint å se at 6 mennesker som ikke kjente hverandre fra før, som er helt ulike, at de klarer å finne noe til felles, da. Bare ved det å være sammen. Altså, det jeg liker med denne filmen her, det er at så å si hele filmen foregår bare inne på det biblioteket. Og jeg skjønner ikke hvordan det går an å lage en så bra film, bare ved å bruke... Et rom, da. Fordi de fleste filmer, de... Det er noen filmer som klarer det. Det er helt utrolig. Det er veldig fascinerende å se. Ja, og det er det jeg tror satte mest preg. Eller det er 2 ting som satte mest preg. Det er at selve filmen er bare så bra, og det er det... Du må nesten se den for å skjønne det. Men det er det jeg forklarte meg at de er så forskjellige, og så klarer de å finne noe til felles. Og så... Ja, jeg er jo litt så elsker å filosofere, men så prater de om hva som virkelig er viktig i livet, da. Og jeg er litt sånn person som... Tenker at ja, skole er viktig, men det finnes et annet liv enn skole. Ikke bare skole, skole, skole. Ja, hvis du bare tenker på skole, så gir ikke venner å bruke tid på deg, liksom. Nei, og det er det jeg føler i hvert fall er viktigst, da. Sånn til syvende og sist, egentlig. Mm. For jeg føler at skole er ofte noe du
bare gjør for å måtte gjøre, men herregud, du lærer jo utrolig mye av det, da, på en måte. Når du beskrev The Breakfast Club, så minner det litt om oss, på grunn av at vi er veldig, veldig, veldig forskjellige folk. Ja. Men så kommer vi veldig godt overens selv om. Som jeg aldri skjønner meg på. Nei, ikke heller. Det er noen rare greier der. Ja, akkurat som oss to. Ja. Nei, men den filmen, og så får den hun jenta da, som egentlig er litt sånn A-student, og bare gjør det bra, til å skjønne at livet handler om noe annet enn skole. Jeg føler at dette er en veldig feil budskap. Det er viktig å gå på skolen, men det er viktig å prioritere andre ting også, og ikke bare prioritere skole 100% mens du går på skolen da. Jep. Jeg ser at du glemmer helt ut av å snakke inn i mikrofonen, så du er liksom... Jeg er litt her og der, ja. Ja, du er litt sånn... Du har litt mør i ræva. Så det var ingen på solen. Ja. Husker du hvor du tok og så den filmen back in the days, liksom? Var det den der familievennen dette her, eller? Nei, den... jeg tror at det var en periode hvor jeg var... Ja, egentlig at jeg likte å være mye for meg selv. Egentlig litt sånn introvert. Og da elsket jeg, best jeg visste om, fredag og lørdag kveld. Var det bare ligge i senga og se på serier og film. Og så hadde jeg bare hørt mye om den på internett. Jeg levde på internett før. Og så bare bestemte meg for å se den. Så jeg så den hjemme på PC-en. Jeg husker ikke liksom hvilken streaming-side. Jeg pleide å bruke mye Popcorn Time før. Og den andre som du pratet om, jeg husker ikke hva den heter. Mm. Men snakker om Viaplay? Nei, ikke den. Ikke den. Nei. Nei, jeg snakker om S... Hæ? Blockbusters? Blockbusters, ja. Mm. Ja, det kan hende at det var der jeg så den. Jep. For å si det sånn, jeg har brukt mye tid på å søke på filmer for å finne de gratis, og så plutselig så ser du bare 10 minutter av de, vet du, for at du må betale mer for å se hele. Men ja, den filmen anbefaler jeg virkelig. Den tror jeg... Jeg tror du kommer til å like den. Jeg tror i forhold til Rocky, så tror jeg... Og Soul Surfer... Så tror jeg kanskje den du kanskje liker best. Ja, det tror jeg, og den virker veldig, veldig interessant, denne her. Mm. Så da, nummer 4. Ja, skal vi se hva jeg skrev da. Mm. Jeg skrev The Help, og som sagt så elsker jeg filmer fra, ja, som er basert på 1960-tallet til 1980-tallet. Jeg er ikke så glad i å se filmer som er laget på 1960-tallet, for det synes jeg er litt dårlig kvalitet og dårlig regissert, og ja, det har kommet lenger i verden, for å si det sånn. Men, og noe også det beste jeg vet å se på, det er sånne filmer fra USA som handler om hvordan det var med rasisme på 1960-tallet, fordi det var et ganske stort skille mellom de svarte og de hvite. Ja. Og jeg synes dette er dritinteressant, så jeg har sett masse filmer om dette. Men den filmen jeg tenker på nå, den heter The Help. Det er en av de mest populære innenfor dette temaet, da. Og det handler om at det er en jente som er cirka 22 år, ferdig med skolen, og skal begynne på sin karriere som skriver. Det heter writer. Forfatter. Forfatter heter det norsk. Og så hun bor jo med sin rike familie, da. Med sine foreldre, som da har svarte som sånn hushjelpere. Og hun ser jo hvordan de blir behandlet, og bestemmer seg for å lage en bok om de, og skrive om de, og intervjue de. Og dette er jo da fra Mississippi i USA. Og det er så lenge siden jeg har sett den filmen, men den er bare så utrolig bra. Og i stedet når jeg fortalte deg at jeg husker et sitat fra denne filmen, og det er «Eat my shit», fordi da har en av de svarte hushjelperne, hun har da i slutten av filmen tatt hevn mot hun som eier huset, da, og rett og slett behandler de svarte som crap. Og da har hun seriøst bæsja, og så har hun lagt dritten sin i en kake, og så har hun servert denne frekke dama den kaka, og det er bare så ikonisk scene. Du vet, når du har sett masse urettferdighet, og så bare blir jo ting rettferdig ved at hun liksom spiser dritten til hun andre. Ja, det er bare sånn, du sitter der og jubler, det høres så teit ut, men du sitter der og jubler fordi, ja, det er rettferdig, rett og slett. Det er hevn, egentlig. Høres som en skikkelig hevnlysten person, men... det er alltid godt med justice. Ja, det er for justice, ikke for heaven sin skyld, på en måte. Mm.
Ja, så den anbefaler jeg virkelig. Og den tror jeg er lett tilgjengelig å finne på nettet. Før så var den i hvert fall på Netflix, men jeg tror den er bort fra Netflix nå. Ja. Mm. Den virker som at den ligger ute på Disney Plus, faktisk. Hvis det den som er liksom to svarte hushjelper og dette her. Ja, nå husker jeg ikke helt coveret på den, men... Ja, det er veldig gult, og så er det liksom to, ja. En svart hushjelp, og så en... Ja, det er veldig gult, det stemmer. Ja, ja det, da er det den. Og denne her har jeg faktisk sett, men jeg husker ikke hvor jeg så den. Jeg tror det var på skolen eller noe sånt. Ja. Så den har jeg sett en gang i tida. Og så må jeg bare si at det er to veldig populære skuespillere med. Det kan hende man gjenkjenner når man ser de, og ikke bare hører navnene. Men Emma Stone, hun er jo veldig populær. Hun er med i mange filmer. Og så er det en som heter Octavia Spencer. Emma Stone har jeg hørt om før. Ja. Men jeg kommer ikke på hva hun er kjent fra, men jeg bare mange kjenner filmer. Navnet. For eksempel ECA. Er du kjent fra? Ikke sett. Nei. Det er derfor jeg har dette prosjektet. Jeg har så mange store filmhull. At da må jeg tette disse filmhullene, fordi det, jeg kan ikke ha så mange store filmhull. Det er galt, liksom. Nei. Så da prøver jeg å gjøre til at 2022 skal være det året jeg har sett mest film. Ja. Til nå. Og da får man se hvordan det går. Du vet hva, du kan bruke fridagen i sommerferien på? Ja, de få fridagene jeg har. Uff. Ja, nå vet jeg at den vaktlista, den kommer ut mest sannsynlig endret seg en gang til etter kvelden. Fordi jeg fikk svære fra sjefen. Så det blir jo spennende å se. Mm. Og når ting ikke er godkjent, så burde ikke jeg få kunne sett det. Og han burde ikke sagt at nå er vaktlista her. Det er noen ganger at man, litt støy i kommunikasjon, det er farlige greier med støy. Too much støy. Too much støy? Akkurat som i hodet ditt. Ja. Ja. Too much støy. Og da, nå har du jo tatt å komme med 4 filmer. Ja. Og du klarte vel faktisk å komme med en 5. til og med. Fy faen, jeg er solgt. Ja, jeg tror at du klarer det. Ja, ja. Jeg er veldig spent på å høre hva den 5. er. Den heter The Perks of Being a Wallflower, og den tror jeg du kommer til å like. Å, jeg tror jeg har hørt om boka. Ja. Det er liksom, hva heter fordelen med å være en flue på veggen, ja. Eller noe sånt? Ja, jeg tror ikke den heter flue på veggen, men det heter noe annet. Men i hvert fall Wallflower. Hva heter det på norsk? Jeg husker ikke, men ja. Jeg kan søke. Det er fluer på veggen, men sier på... Er det kanskje det? Ja. Vent litt da. At det er fluer på veggen. Ok. Men jeg mener på at dette er at en bok av denne her også. Det stemmer. Det er den. Enten jeg skal bare søke på norsk titel. Jeg ble litt interessert. Jeg husker at jeg fikk det til jul et år. Mm-hmm. Av da gamle kjæresten til ene broren min. Som tok og leste den. Og hun fant ut etterpå at den boka er bare ikke jeg tar og leser ennå. Nei. Fordi liksom, akkurat på den tiden så var jeg litt for ung til å lese den. Ja. Men jeg aner ikke hva den handler om. Så nå er jeg spent her. Hva ja. Handler den her om? Men jeg må bare ta og si en liten ting, at det virker jo som at blant annet Emma Watson er med her, og Emma Watson er jo kjent fra Harry Potter. Så... Hun er en ganske kjent skuespiller, stemmer. Ja, kanskje du har tenkt gjennom på dette her? Jeg har faktisk ikke det, det er bare flaks. Wow. Det er en av mine favorittfilmer. Grunnen til at jeg elsker denne filmen her er fordi, jeg må bare si at på norsk, jeg hadde helt rett, den heter ikke Fulle på veggen. Det heter på norsk Fordelen av å være en veggpryd. Og det er fordi filmen handler om en gutt som skiller seg ut. Ja. Han finner ikke helt sin plass i verden. Eller ja, på skolen, rett og slett. Så det ender med at han ja, føler seg en del alene. Han er veldig introvert av seg. Og egentlig det jeg liker med filmen, fordi det er ikke sånn typisk, du vet sånn der high school film hvor, ja, de to blir kjærester og cheerleader, det er ikke sånn typisk sånn film, og jeg liker den fordi selve filmen skiller seg ut også, hele bare viben med filmen, den er så bra. Mm. Ja. Men jo, han heter Charlie, og det er litt annerledes. Og så finner han seg da to venner, det er blant annet
Emma Watson, jeg husker ikke hva hun heter. Sam heter hun på filmen. Og så ja, er det en annen gutt som ja, blir vennen hans. Jeg husker at han er homofil, og han synes også det er vanskelig å finne sin plass i verden, for han blir jo veldig mye mobba på skolen, fordi han er homofil. Men heldigvis så forelsker han seg en gutt, og ja, de finner tonen. Men ja, det er... Og så husker jeg en scene som er min favoritt. Det er egentlig bare rett og slett når de står på toppen av en sånn utsiktspunkt, og så ser de utover ja, byen, da, og det er helt mørkt, og så er det bare masse lys. Den, men den filmen, den, ja, det er veldig lenge siden jeg har sett den, så jeg merker det er vanskelig å forklare. Og jeg ser at du må komme meg nærmere mikrofonen, for hvis du ser det, så er lydbølgen min sånn, og din er sånn. Så du ser veldig... Du ser meg en gang Kim som snakker. Ja. Uffa meg. Ja. Ja, nei, men den vil jeg virkelig anbefale, som sagt. Hovedessensen er at det er en fyr som er litt annerledes, som ikke helt finner sin plass i verden, men han finner seg to venner som gjør at de... Ja, er bare komfortabel med hverandre, alle sammen da. Mm. Rett og slett. Jeg tror faktisk at jeg har sett denne her filmen en gang i tiden. Mm. Men jeg husker veldig lite av han, men jeg husker liksom de to guttene. Jeg har bilder i hodet av de. Mm. Det hørtes ikke bra ut når jeg sa det på den måten. Men liksom, så jeg kan liksom huske sånn, så vidt, men jeg husker jo ingenting av filmen. Nei, det skjønner jeg. Men jeg har sett han en eller annen gang. Men det er veldig mange filmer som man ser en gang, og som bare... Når man ikke er bevisst over filmen, så lagres han ikke på harddisken, liksom. Det er sant. Så kanskje det skulle vært en rewatch av den. Ja. Retten og sletten. Filmkveld. Og da... Men jeg må bare si en ting om den filmen. Fordi en scene som også satte på regg, det er bare rett og slett... De kjører over en bru, og så kjører de i bilen, og så... De føler seg så fri fordi at de har en sånn bil som har sånn lasteplan bakpå, da, sånn, eller pick-up-bil heter det. Ja, pick-up truck. Og så står de på pick-upen, ja, nå viser jeg jo, så tar de armene ut, ja. Og så hører de på David Bowie. Jeg liker at du tar ut armene faktisk i studio. Ja, ja, må jo det. Så hører de på David Bowie. Hva heter den sangen? Nei, det går for sånn, when you call my name. Ja, jeg husker ikke hva den heter. Men etter jeg så den filmen, så fikk jeg jo helt... Ja, sansen for David Bowie da. Det er bare så fantastiske scener som er så ekstremt bra laget. Så ja. Det er nice. Den her kan ses på TV2 Play og Viaplay. Ja, det er jo bra. Mm. Og da har jo du kommet med 5 filmer. Ja. Det var Soul Surfer, Rocky 1, The Breakfast Club, The Help og The Perks of Being a Wallflower. Ja. Det er 3 av de største med The. Det er så mye i engelsk som liksom har den der THE-greia foran alt. Og det er sånn utrolig irriterende. Når man har ting alfabetisk, så er det liksom dritmye på T. Ja. For grunn av, ja. Ja, det skjønner jeg. Utrolig, utrolig irriterende. Så hvis du skal lage en engelsk film, ikke ha en titel på T. Det er alt for mye på T. Ja. Ha det på kaffe. Titanic. Nei. Nei, ok. Den gikk ikke helt inn. Det var skise. Men ja. Oh my god. Ja, da tror jeg at vi kan ta og avslutte i alle fall. Mm. Veldig gøy at du hadde lyst til å være med. Ja. Bare snakke om det en liten stund. Ja, sånn er det da. Jeg er veldig glad for at jeg fikk gjort det. Det er dritkult. Som sagt, jeg føler meg som kjendis. Det står record med rødt lys på utsiden her. Jeg sitter og snakker inn i den største mikrofonen ever. Ja, jeg har holdt på å komme med veldig grovis. Oh my god. Jesus. Ja, det trenger vi ikke å gå nærmere. Og dette braket skal jeg være med etterpå. Oh my god. Ja, det er sånn til livet. Sånn til livet. Men ja, tusen takk for at du hadde lyst til å være med. Vær så god. Og så er det bare til å si takk for at du som hørte på. Jeg pleier ofte å si live på Twitch, men ikke live på Twitch. Men hvis du hørte på oss utenfor vinduet, hvis du bare kan duden på motorsykkelen. Nå sier jeg bare, det kan faktisk være at det var en kvinne. Det er ikke sikkert at det var en dude. Nei, det er sant. Eller om du hørte på YouTube, Spotify, iTunes, hvor enn du liker å høre på podcast. Da sjekk ut linken i beskrivelsen, spesielt discord.nordomedia.no. Introen og outroen er laget av Katrine, og ja, hjertelig farvel fra Radio Nordre Media. Og hva er det du tar og tekster? Jeg tekster ikke noe, jeg skulle filme. Gøy!